to, to, tre, fire. Ja. Her er Baksnytt. Først ord for dagen. Ja. Ja. Dagen i dag, den er din. Den kommer med stråleende solskin. Hildrane, du, ja, er den her nå? Det er jo ikke til å tru. Nei, men her er den altså, dagen vi har ventet på så lenge, som dikteren sa. Og vi bare spør, setter folk egentlig stor nok prislapp på denne dagen? Vi overlater straks ord og ballen til Gatas Mata Hari. Og vi spør henne, Hari Mata Hara, Mari? Og jeg må få si tusen takk til studio. Det er en stor ære å få være med i gatebildet på denne dagen. Som dere ser her er pyntet med faner og furunkler. Vi er direkte inne fra et ganske enkelt fortau. Her er det fest. Ja, god dag, frue. Å, Gud, er det dem? Nei, men da er det jo fjernsynet. God dag, frue. Vet de hvilken dag det er i dag? Hva? Ja, jeg har jo, men jeg er så veldig fortvilt. Jeg skulle ha kjøpt to dusker som jeg skulle ha på halskaltal. Skjønner du alle? Vi må skjønne, butikken er stengt på denne dagen. Å, det er så moro denne dagen, dere. Ja. Da er det feststemning overalt. Kan jeg få spørre dem et ganske enkelt spørsmål? Hvor lenge har de planlagt denne dagen? Åh, nå har jeg holdt på, og jeg har vasket opp hele forrige uke. Gjorde jeg under alt klesvasket, og nå har jeg stått med hendene dyttet i talkum i hele uken. Akkurat, og de har sett frem til dagen med stor glede, går jeg ut fra. Dette er dagen vi har ventet på så lenge. Og hvordan skal de tilbringe denne dagen? Fullt av fest, brus og stemning i parties over en lav sko. När de har lagat höl i hela Norrsjön uppöver till Sverige och Finnmarken, så ska ni stoppa era flaggor i hullorna så det vajar en vind, och sen ska ni starta med kärnkraften. Ja, nu var det väl inte akkurat kärnkraft vi skulle snacka om idag på nationaldagen. Ja, just det, får jag säga, på denna svenska flickans dag, drottning Silvia, hon sa till sin far, hej och hå, nu går det väl bra. Ja. Ja, jag förstår, de är svenska. Kan ni kanske fortälla hur ni firar nationaldagen i Sverige? I Sverige firar vi på det sättet. Vi säger stången upp, nu är det maj, nu sätter vi fyr på flaggarna. Nu står folket i marsch och det blir en nationaldag. En nationaldag! Si mig, har ni någon förhåll till nationaldagen i andra land? Jag har också förhåll till andra land och jag kan fortälla. En gang i utlandet, jeg skal ikke nevne hvor, så ble jeg sittende med åpen... Hva slags nasjonaldag har de i det landet de kanskje kommer fra? Ja, der koser vi oss hele dagen. Vi sitter på uterestaurant med åpent blikk, åpen pung, åpen jakke. Åpen slips. Det høres festlig ut. De er vel, forresten, de er vel ikke egentlig akkurat norsk? Jeg er vel ikke akkurat norsk. Akkurat nå er det litt stille her ute på gaten, men helt tilfeldigvis så traff vi da en herre, og vi skal få lov til å spørre, hva syns de om nasjonaldagen? Ja, først jeg får lov å si hurra. Hurra for... Fordi, hurra for deg som fyller ditt år til hele nasjonen. Hva tenker de på en dag som denne? Ja, først og fremst så tenker jeg jo på jubileer. Jeg tenker på 64-årsjubileet siden 1914. Jeg tenker på 75-årsjubileet siden 1905. Jeg tenker på 85-årsjubileet siden 1895. Jeg tenker på 95-årsjubileet siden 1858 og 1859 og 1885. Hvor lenge har de planlagt denne dagen? Ja, dette har jeg planlagt i over 3 år nå. Med tanke på 61-årsjubileet også for 3 år siden. Da sier vi takk til dem og ønsker dem fortsatt lykke til med feiringen. Og været, det lar vi være denne gangen. Vær så god, over til studio. Ja, og dagen har jo foreløpig en litt trang åpning, og det skal vi rette på med en skikkelig åpning. Jeg vet ikke om de vil... Nei, kjære, la meg. Ja. Ja. En hilsen går ut til de 1000 hjem. Vi åpner deg dagen med kyss og klem. Åh! Ja, det...
Jeg skulle kanskje ikke, men de skjønner at det var så forlokkende stemning som ble slått fram der av versefoten. Ja, kjære, jeg tar alt i beste mening. Ja. Skulle det da være noen kvinner som lot seg rive på samme måte? Ja, og dermed må vi bare sette ut, og takk for denne gangen. Ja.